Det er en glede å ønske misjonær og visjonær og en ung dame fra Flekkerøya velkommen, Adele Hansen. Du er her i Sion Vanse, og vi vil ha en liten prat med deg. Og først, Adele, har du alltid vært en troende? Jeg har jo vokst opp på Flekkerøya, så jeg har jo blitt velsignet med å høre om Jesus egentlig fra jeg var veldig liten på skole, på barneforening og hørte om Jesus når jeg var opp gjennom hele oppveksten, men det virket veldig langt borte. Men så når jeg var i tenårene, så fikk jeg en lengsel etter å bli bedre kjent med Jesus, for jeg så noen andre ungdommer som hadde tatt en bibelskole og som hadde et sånt levende forhold til Jesus som jeg aldri hadde sett før. Og jeg tenkte at sånn, det der vil jeg jo ha, for det var ikke bare en Jesus i en bok som du bare var fortellinger om, men de hadde en relasjon med han som vi snakker nå, og de fortalte om hvordan han snakket til dem. Og da ble det en sånn brann, en lengsel i mitt hjerte om at det vil jeg jo ha, den Jesusen som de snakker om, han vil jeg jo ha. Ja. Så når jeg var 14, nesten 15, så sa jeg til Jesus at jeg ønsker å følge deg, og jeg ønsker å gi mitt liv til deg. Så bra da. Ja. Når det gjelder misjonskallet, kom det senere, eller ble det noe som ble plantet i deg når du inviterte Jesus inn i livet ditt? Egentlig så skjedde det når jeg var kanskje 8-9, så var jeg på Havglimt utenfor, nær Kristiansand, på en sånn leirsted. Ja. Og alle venninnene mine, de hadde jo en fin bibel. De kom jo kanskje fra litt mer troens hjem enn mitt, selv om mamma og pappa, de ba jo for meg på kvelden og på gudstjeneste på julaften og sånn. Men alle venninnene mine, de hadde en sånn fin bibel med gullskrift på navnet sitt. Og jeg hadde pappas gamle konfirmasjonsnytestament. Det var så lite, det var så vanskelig å lese. Men det hadde jeg med meg på leir, så jeg var jo litt sånn, jeg følte meg ikke god nok da, når jeg hadde den lille boka. Nei. Og så en dag så satt jeg på leira der, og så åpnet jeg opp dette nye testamentet på misjonsbefalinger. Ja. Og på den leira så hørte jeg om, for jeg har jo hørt om Jesus siden jeg var liten, og da hørte jeg at det var ikke alle som hadde hørt om Jesus. Mm. Og jeg ble så forundret, for jeg trodde at alle har jo hørt om Jesus, for jeg har jo det. Så når det var noen som ikke hadde hørt om det, og så leste jeg misjonsbefalinger, gå ut i hele verden, og fortelle om meg, så var det en sånn, det vil jeg gjøre, for alle må jo få høre om Jesus, selv om jeg egentlig ikke helt visste hva det betydde. Ja. Men så jeg at, jeg har jo ikke en egen bibel, jeg har jo bare pappas gamle nytestamente. Ja. Men så har jeg spurt Gud i ettertid, hvor ble disse frøene, hvor ble dette plantet inn i hjertet mitt? Så har Jesus satt meg tilbake til, jeg satt på den fjellhylla, på dette leirstedet, og leste i misjonsbefalinger, og der hadde de jo flagg til alle disse landene som de jobbet i, og det var en sånn lengsel i mitt hjerte om å reise der, egentlig uten at jeg visste hva det var for noe. Da ble det plantet et frø i den unge jentas liv, et misjonskall. Ja. Adele, du har virket i Midtøsten, du er jo en ung dame, men i hele 15 år. Ja. Det begynte i Midtøsten, det vet vi, det begynte egentlig i Jerusalem, men hele det området der med Jordan, Syria, Libanon og Irak er jo brandfakler, men også opphavet til våre forfedre og til det kristne budskapet. Hva var det som ble lagt i deg for at du skulle begynne å virke der nede? Jeg var i Egypt. Jeg ledet et team til Egypt. Og egentlig så synes jeg ikke det var så veldig stas å være i Midtøsten på begynnelsen. Jeg synes det var vanskelig med språket, hvordan kulturen var. Og jeg visste egentlig at jeg var ikke kalt til Midtøsten i det hele tatt. Men så hadde jeg en visjon om hvor Gud viste meg hvordan han elsker det arabiske folket, muslimene, hvordan han elsker dem, og hvordan i den visjonen så at Jesus, at Gud gikk midt i Kairo og blant alle menneskene, og så sa han, jeg er her, jeg er ikke langt bort, jeg er ikke gjemt, jeg vil at disse menneskene skal vite at jeg elsker dem, at jeg sendte min sønn for å dø for dem, at jeg er disses far. Og når jeg så dette, så var det sånn, for du hadde alltid, liksom, du har hørt Jesus elsker alle,
Men plutselig når jeg så det og hørte den tristheten på en måte i Guds stemme, at han lengta etter alle disse som ikke visste hvem han var, ikke visste hva han hadde gjort for dem. Og da visste jeg at jeg kan ikke, jeg er nødt til å reise, selv om det var utfordrende å være i Midtøsten, selv om jeg ikke likte det. Ja. Så visste jeg at jeg må bare gå. Og når jeg da kom til Kairo for andre gang, så ble hjertet mitt bare helt oversvømt av Guds kjærlighet for disse folkene. Og jeg så dem med helt andre øyne og bare, jeg må fortelle dem. Jeg må ut og fortelle at Jesus elsker dem. Jesus døde for dem. Han er nær. Han er her. Han lengter etter dere. Ja. Og det var det som begynte dette kallet og denne reisen som jeg har vært på. Ja, men så fint da. Drivkraften er jo dette da. Og kjærligheten er jo egentlig frimodighet. Pinse er jo en kallelse til å gå ut, og det er først og fremst Guds kjærlighet. Vi snakker om tungetallet, det er viktig, men dette, det er jo kjærligheten som gjør at vi kan få lov til å frimodig fortelle good news to the people, gode nyheter. Så drivkraften, og det må man ha når man virker der nede. Men det var noe som også ble lagt i deg, at du skulle til Libanon. Det er jo et lite land som i størrelse med Rogaland. Vi kjenner jo dem mye fra nyhetene nå, da. På grunn av at de hadde jo en eksplosjon for en tid tilbake, og det er jo fattigdom. Og nå har du virket hvor lang tid der nede? Nå har jeg vært i mai, så er det 5 år siden jeg kom dette for første gang. Ja, og hvor er du bosatt nå? Nå jobber jeg helt syd i Libanon, i en by som heter Tyr. Og det grenser til? Israel. Israel, ja. Så det der har du vært en tid. Men det også som du har virket i, det er jo, du har vært i Bekardalen og bodd der. Har du faktisk bodd der noen år? Jeg har bodd i 2 år sammen med en kurdisk familie. Og levde som de. Ikke bare at jeg hadde et rom som jeg overnatta, og så levde mitt separate liv. Jeg spiste med de, gjorde alt. Levde som, på en måte sånn som de lever under de forholdene som mange av flyktningene bor og lever under. Det er jo plutselig en dag, vi hadde ikke mat. Alt var tomt. Jeg hadde ikke mer penger på kortet. Jeg gikk fra å på en måte støtte meg selv til å støtte en familie på 4 andre mennesker. Og vi hadde ikke mat. Vi gikk i sto og så i skaberen. Det var ingenting. Kjøleskap var tomt. Og det å på en måte kjenne litt på den sulten, for det gikk flere dager før vi fikk mat. Vi hadde en ketchupflaske, og det kan du ikke lave så veldig mye ut av. Men det å kjenne litt på forholdene som de bor under, som de lever under, hverdagen som en flyktning egentlig har, det synes jeg er veldig sterkt, for du blir jo involvert, du blir en del av dem. Og i det momentet også, så var jo du ute og nådde folket, spesielt det kurdiske folket, som ofte blir sett ned på. Ja, de blir jo virkelig sett ned på, og behandlet de ikke bra. Når folk hører at det er en kurder, så snakker de stygt om dem. De kommer kanskje sist i køen på ting. De blir, sånn som i Libanon, vi har sånn checkpoint, så er det de som blir forhørt nok og blir spørsmål om, og ditt og datt, og virkelig liksom behandlet dårlig. Og fra Syria også, mange av disse kurderne har ikke blitt registrert, for når foreldrene kommer og registrerer de nyfødte barna på kommunehuset, så sier de at «Å, nei, dere er kurdere, du får ikke lov å bli registrert, vi gir ikke papirer på barnet ditt». Ja. Så de vet at de er, og de vet at de ikke er elsket, de er ikke likt, det er mange som hater de og virkelig behandler de stygt. Og derfor du gir ut Guds kjærlighet. Og Gud har gitt deg en sånn fenomenal metode når jeg hører du snakker. Du kommer inn til familiene. Hva gjør du når du nå oppsøker? Du har jo oppsøkt mange familier, og mange har kommet til troen også. Hvordan klarer du å få kontakt med dem? Så det som har vært igjen kjerne, er jo det kjærligheten elsker de Gud. Så vil du gå og elske dette folket? Vil du elske det som jeg har gjort? Og det å gå opp på besøk til de sitter på gulvene. Mange av de har jo bare betonggulv, med noen sånne tynne små madrasser som du kjenner betongen. Du kjenner at du sitter på betong, liksom, og kulla og trekk. Men å sitte der og drikke te med dem, og snakke med dem, og leke litt med barna, snakke med mor i familien, med far i familien.
Og så spør de meg, hvorfor er du her? Du kommer fra Norge, hvorfor vil du være her sammen med oss? Ja. Jo, på grunn av at Jesus elsker deg. Jesus har bedt meg om å gå og besøke deg. Jesus har bedt meg om å komme til dere. Og så er det sånn, Jesus, hva er det du snakker om, liksom? Ja. Og så kan jeg begynne å snakke om Jesus, hvem han er. Og så sier jeg, har du lyst til å bli bedre kjent med Jesus? Og da sier de, ja. For mange av de har jo hørt litt deler her og der, og har kanskje fra sin... De er jo ikke egentlig, de er muslimer, men de har ikke islam i hjertet, så de er veldig åpne for andre ting. Ja. Og så sier jeg, kan ikke vi studere Bibelen sammen? Så ja. Går vi gjennom forskjellige historier om Jesus fra de forskjellige evangeliene. Så leser vi Jesus stiller stormen, Jesus helbreder, ja, Jesus metter de 5000. Ja. Og så spør jeg, hva lærte du? Hvordan så du Jesus her? Hva opplevde du med Jesus i dette? I denne historien, og så får de åpenbaringer, så er jo den hellige ånd med oss, han er der, taler til de, viser ting, og så får de se at, wow, Jesus er så mye annerledes enn hva jeg har hørt før, det jeg trodde hvem Jesus var, det er jo løgn, for ja. Han er jo ikke sånn, for når jeg leser Bibelen, så er den helt annen, ja. Og så kan vi sitte der, uke etter uke, så går jeg til de uke etter uke, og noen familier, 2-3 ganger i uke, så sitter vi og leser, så er det ikke bare sånn, 10 minutters besøk, liksom. Vi kan sitte der 4 timer, og så begynner de å snakke om forskjellige utfordringer de har. Så ber vi. Og så neste der, så forteller de at det som er vanskelig, det er borte. Det er noe som skjedde når vi ba. Hva er det for noe? Og så snakker de til vennene sine, til naboene sine. Så går vi til det huset. Ja. Og så bare, så ber vi de, leder vi de til Jesus. Ja, det er vekkelse. Det er jo en kjempestrategi. Jeg har jo sett bilder av deg sitte der med barna og mor og far og kan få lov til å gi dem det beste av alt, Guds ord. Ja. Det er så bra, Deli. Og du er hjemme nå på en kort tur. Og når er det du skal reise tilbake igjen til Libanon? Jeg reiser igjen den 16. april. Da, 16. april, ja. Det er også at du har lært deg arabisk. Jeg har lyst til å spørre deg, hva er det på arabisk når du sier Jesus, han elsker det norske folk? Hva er det på arabisk? Yeshua bahab nes norwegian. Jesus elsker libaneserne. Yeshua bahab kulle lubnani. Ja, så fint da. Du må lære deg litt, du er. Ja, det er viktig. Det er så flott å kommunisere på språket med dem. Og det er å lære arabisk, det er ikke enkelt. Men du har jobbet, og så har du hatt hjelp av den hellige ånd, kanskje, litt grann også. Jo, og så er det liksom det at for mange ganger tenkte, det må være så perfekt. Men så Jesus leder meg til, når han metter de 5000, og så disiplene kom til Jesus og sa, hvor skal vi få mat? Det er så mange folk her. Du må sende dem hjem, for vi har ingenting for dem. Og så sier Jesus, dere skal gi dem. Hva har du for noe? Ja. Hva er det du har? Og det har Jesus sagt til meg, Adel, hva er det du har for noe? Ja, det er kanskje noen få ord her og der. Ja, men det er nok, så velsigner han det, ikke sant? Ja. Og så plutselig så lærer jeg ting, og så gir han åpenbaring, og så spør jeg, hvordan sier dere det? Og så det at ikke jeg kan det ordentlig, så det er jo på en måte en sånn, det er trygt for dem å snakke, for de får litt latter, jeg uttaler et ord feil, jeg sier noe helt rart nå, og så er det en sånn icebreaker, så bryter det ned litt, og liksom, det er en utlending, hva skal vi gjøre? Det er spennende at du er her, men så bryter det at jeg sier feil, jeg uttaler det feil, så ler de litt, og så på en måte så, det er jo ikke så farlig, vi kan snakke om dette her, men det at, hva er det vi har for noe? Vi har alle noe, og vi tenker at det er så lite, men når Jesus velsigner det, så er det jo ikke, da er det jo spennende. Det er så fint å samtale med deg, Adele, og tiden vår går ganske fort, men når jeg ser hvordan du arbeider med å dele ut av Guds ord, men ikke bare det, men du kommer jo mange ganger, de er jo fattige og ikke har noe også, og hvordan du da har omsorg for dem og kan være med å hjelpe dem. Ja, så det ser jeg jo som en døråpner, det å kunne komme med matpose til familier som jeg hører at de har ikke noe. Noen av mine kurdiske venner forteller at den familien, det er noen som er syke, det er noen som slider, de har ikke jobb. Så sier jeg, kan ikke vi gå og besøke dem? Da går jeg og kjøper mat.
Og så får de ris, de får sukker, de får melk, de får sånn pulvermelk. Ja. De får pasta, masse sånne forskjellige ting som de bruker og som de spiser. Og siden jeg har bodd sammen med dem, så vet jeg jo liksom hva disse kost egentlig er. Så får de disse tingene. Og så er det liksom, ja, men hvorfor gjør du dette? Så, ja, men Jesus vet om det. Jesus har sett det. Jesus vet hva det er trenger. Og så blir det en døråpning til at, kan ikke du komme igjen? Bare kom og snakk. Og så når jeg er på besøk, så ser jeg at, oi, de har ikke god nok madrasser. Madrassene er så tynne. For de har jo ikke soverom. De stua er på dagtid. Ja. Er det jo stue på kveldstid, så er det soving. Da sover vi rad på rad på rad. Når jeg er på overnattingsbesøk hos dem, så ligger vi på disse madrassene. Og så er de så tynne, så tenker jeg at, oi, vet du, jeg kan gå og kjøpe nye madrasser til dem. Og velsigne dem med det. Eller noen trenger legehjelp. Ja. Hjelper dem med det. Ja. Så det er jo å vise Guds kjærlighet på forskjellige måter i praksis. Med det å sitte med dem, besøke dem, men også de som har behov og kunne virkelig velsigne dem med det som de trenger. Så er det en åpning inn til hjertene disse, så at de får møte en Gud som bryr seg, som har sett det, og som elsker det, og som selv om ikke de kjenner han, så øser han kjærlighet ut til dem uten at de har gjort noe som helst. Du er en varmhjertig samaritan da, Adele. Men så fint å ha deg her. Vi kommer til å møtes senere. Vi ønsker deg det beste vi vet, Guds velsignelse, og takk for du er en sånn god representant for Guds rike. Så velkommen igjen her til Sion. Takk, det gleder jeg meg til.